Gamlebyen. Her lå i sin tid det gamle Oslo. I 1624 ble byen flyttet inn under Akershus, og det gamle byområdet ble liggende nærmest som åpent bondeland. Så i annen halvdel av forrige århundre ble dette området trukket inn igjen som forstad til Kristiania. Nye bygninger reiste seg på middelalderruinene. Den gang gode, tidsmessige leiegårder bygget i 1890-årenes karakteristiske stil med det ornamentale utstyr som da var på moten. Byen vokser stadig, og krav om større og bredere innfallsårer vokser parallelt. Dette er et forslag til et hovedveisystem i Gamlebyområdet. Det er meningen at man skal føre en rampe, kjørerampe, under Bispegaten her og frem på Bispegaten. I dag er det plankryss her, og man har kapasitetsvanskeligheter. Den andre veien vil man føre en rampe frem her og inn på broen. I dag så er denne bygningen her revet. Den her. Denne står igjen. Og noe her står igjen. Den der er revet. I dag graver man efter antikvariske verdier i dette området her. Og det er meningen at man skal fortsette med gravingen over hele området her. Når planen eventuelt skal utbygges og bli ferdig her, så vil vi få et grøntanlegg mellom disse to rampene. Vi vil også få grøntanlegg i her hvor disse gårdene rives. Det vil man også få på denne siden. I dette grøntanlegget vil man da legge en gangvei som skal forbinde ruinparken og ladegården med Klemmeskirken og en under Lohengroen og frem til Mariakirken. Bebyggelsen i Gamlebyen må vike plassen for det nye motorveinettet som skal bli en av innfallsårene til Stor-Oslo. Lagene fra nyere tid, som er uten arkeologisk interesse, fjernes, og snart ser man det øverste brannlaget. Sporene etter den siste av de mange branner som herjet det middelalderske bysamfunnet. Med gravskje og kost avdekkes fortiden litt etter litt. Like under det øverste brannlaget dukker resten av steinbrolegging frem. Men la oss heller bla litt i arkeologens gravningsdagbok. Mai 1971. Etter en sesongs graving er vi nå kommet dypt ned i middelalderen. Vi har funnet rester av trebygninger, gater, gårdsplasser og brønner. Det hele er målt opp, tegnet, fotografert og beskrevet. I lagene mellom bygningsrestene har vi funnet tusenvis av smågjenstander, blant annet mange rester av middelalder keramikk. Gjenstander av tre tørker fort ut når de kommer opp av jorden, og må pakkes i plast øyeblikkelig.
Vi har også funnet rester av en solid tømret bygning fra 1300-årene. Juni 1971. Vi har funnet en brønn som er et ledd i et større vannforsyningssystem. Den har skåret seg ned i middelalderlagene, men skriver seg fra 1500-årene. En neverdekket renne har ført vannet ned til brønnen. Ved siden av brønnen, vegg i vegg så å si, fant vi en latrine inneklemt mellom to bygninger. Den var fra en lang tidligere tid og har forhåpentlig vært ukjent for de som anla brønnen. Vi arbeider nå med det femte brannlaget. Vi har funnet rester av en trebrolegging fra 1200-årene, av en type som ble brukt både til gatedekke og som dekker på gårdsplasser mellom bygninger. Broleggingsbordene er festet til underliggende dragere med trenagler. Etter at en situasjon er registrert, blir funnene fjernet. Vi har bevart en rekke bygningsrester med interessante detaljer. Brønnen fra 1500-årene er nå ferdig gravet. Under tømmerrammen var den bygget opp i skiftesverk, altså vannrette bord kilt ned mellom hjørnestolper. Juli 1971. Vi er nå kommet dypere ned i lagene. Inni en av bygningene fant vi rester av kvernsteiner og en mengde bryneemner. Det ser ut som det har vært solgt steinprodukter derfra. De fleste bygningene i middelalderbyen har vært laftete tømmerbygninger, men vi har også funnet rester av stavbygninger. I går renset vi gulvet i en slik bygning. Gulvplankene var festet med trenagler, og syllstokken var brannskadet. Like ved stavbygningen har vi funnet fundamentene fra en laftet bygning, i form av en rekke kraftige stabber som er gravd ned i jorden, typisk for bebyggelsen i høymiddelalderens Oslo. August 1971. Vi graver oss stadig nedover, og snittvollene mellom rutene blir stadig høyere. I 12, 13 og 1400-årene var bebyggelsen i Oslo sterkt konsentrert. Før den tiden hvor bygningene har ligget mer spredt. Etter at vi hadde fjernet de siste stabbene fra den høymiddelalderske bebyggelsen, dukket det frem bygninger som lå direkte på bakken. En rekke av disse bygningene inneholdt hjørneildsteder av en type som minner om røykeovner. Rundt disse bygningene var det åpne områder hvor man kastet all slags avfall og mengder av kokstein. Områden var inngjæret av flettverksgjærer eller gjærer av tettstilte peler. Flettverk har man også nyttet til dreneringsrenner. Bygningene med ildsted har vært beboelseshus. I brannlaget etter en slik bygning fant vi en mengde vevtyngder. Andre av disse tidlige bygningene var uten ildsteder. Vi har for eksempel gravd frem en ganske liten laftet bygning som har vært forrådshus. September 1971. Vi nærmer oss slutten av gravingssesongen, og feltet er på det nærmeste tømt. Kulturlagene erstattes av sandbakke. Nede på dette området fant vi spor av den tidligste bebyggelse i Oslo. Den var av temmelig primitiv art, og stammer antagelig fra 1000-årene. Noe av det siste som ble gjort, var å rense opp snittvollene og tegne og fotografere dem, for å dokumentere alle de lag vi har gravd oss igjennom. En viktig del av det arkeologiske arbeidet er å samle inn, rense og katalogisere småfunnene. Slike løsfunn er ofte enkeltgjenstander som har egenverdi, men i de fleste tilfeller ligger deres største verdi i at de kan datere de lagene de er funnet i. På den måten er løsfunnene en uvurderlig hjelp når det gjelder å datere bygningslagene og de mange branner som har rasert Gamlebyen.
Og så er arkeologenes oppdageferd avsluttet i Gamlebyen for denne sesongen. Krafse, brett og børste kan vike plassen for langt grovere redskaper. Bygningsarbeidene for trafikkmaskinen kan påbegynnes.